En observasjon vi kan gjøre hvis vi dytter et objekt bortover et underlag, og det kan jo være, det spiller ikke noen rolle hva det objektet er, det kan være en ball, det kan være en bil, men det er veldig lett å tegne en firkant, så det er veldig ofte det vi bruker bare for å forenkle tegningene våre. Men la oss si at vi har en kasse som har en bortoverfart. La oss si at din farta er 2 meter per sekund. Så den har en viss fart bortover. Og det vi vet, hvis vi observerer, hvis vi gir, la oss si at vi dytter en kasse bort et glatt underlag, for eksempel is, så vet vi at uansett hvor hardt vi dytter det objektet, så vil det ha en tendens til å stoppe etter en stund. Så det vil komme et punkt der kassa vil komme til hvile og ha en fart på 0 meter per sekund. Så den har stoppet helt opp og mistet all farten sin. Og ut fra det, uansett hvor mange ganger vi gjør det, så vet vi at så lenge vi ikke fortsetter å utføre en kraft på det, så lenge vi ikke fortsetter å dytte den kassa, så lenge vi ikke fortsetter å dra den kassa, så vil den alltid komme til å stoppe. Du må alltid fortsette å dytte den kassa for å få den til å fortsette å gli bortover isen. Så ved hjelp av de observasjonene så kan vi dra en konklusjon der det står at et objekt har en tendens til å stoppe med mindre man utfører en kraft på det. Mindre man utfører en med en gang jeg begynner å snakke så begynner jeg å skrive feil. Et objekt har en tendens til å stoppe med mindre man fortsetter å utføre en kraft på det. Men, så det her var jo det man trodde i veldig mange år, faktisk tusenvis av år, siden man begynte å prøve å studere og lage et regelverk for hvordan verden fungerer, så har man observert at, ok, hvis vi gir en kasse på isen et dytt, så spiller det ikke noen rolle hvor hardt vi dytter den. Hvis isflaten er stor nok, så vil den bare bremse helt til den stopper fullstendig av seg selv. Og det var ikke før på 1600-tallet at det var fysikere som fant ut at det her er faktisk en litt feilaktig konklusjon. Det som faktisk skjer her, det er at mellom kassa og underlaget så har vi det som kalles for friksjon, eller i hvert fall det vi nå kaller for friksjon. Og friksjon fungerer alltid i motsatt retning av fartsretninga. Så vi har en kraft der. Vi har faktisk en kraft som fungerer i motsatt retning av fartsretninga. Så hvis farta er i den retningen, så vil friksjonen alltid funke i motsatt retning. Og det vil du observere hvis du prøver å dytte en kasse langs et hvilket som helst underlag, at friksjonen fungerer alltid mot det. Du har aldri friksjon på din side. Og det samme gjelder jo også luftmotstand. Hvis kassa har en fart i den retningen, så vet vi at vi har luftmotstand, som også en type friksjon, som også fungerer i motsatt retning av fartsretningen. La oss kalle den bare for L, for luftmotstand. Så grunnen til at den kassa til syvende og sist stopper, det er ikke fordi at vi ikke tilfører den mer energi, eller sorry, mer kraft, det er ikke fordi at vi ikke utfører kraft på det, det er fordi at det faktisk utføres en kraft i motsatt retning av fartsretninga. Så det er ikke det at et objekt har en tendens til å stoppe. Det fysikere på 1600-tallet fant ut, blant annet Isaac Newton, det her er jo en lov som er oppkalt etter Isaac Newton til og med. Vi kaller det for Newtons første lov. Et objekt har en tendens til å beholde farta si. Ikke behold, men behold. Med mindre man utfører en kraft på det. Så den kassa her har faktisk mer lyst, den har faktisk en tendens til å fortsette med den farta den har, med mindre man utfører en kraft på det. Og i det tilfellet her så har man dessverre litt friksjon, som gjør at kassa sakte men sikkert mister farta si. Nå skal det sies at selv om vi kaller det her for Newtons første lov, så var det ikke Newton som strengt tatt var den første fysikeren som fant ut det her.
Galileo Galilei og en fransk forsker ved navn René Descartes, eller noe finere, siden det er et fransk navn, så har det sikkert en penere uttalelse. De fant det faktisk ut før Isaac Newton, men grunnen til at vi fremdeles gir Isaac Newton mesteparten av æren, er fordi at han laget ikke bare lover og satt dem på et podie som er helt separat fra hverandre, han laget faktisk et ganske mye større rammeverk for den forståelsen av fysikk vi har i dag. Så, nå vet vi at dersom et objekt har en fart, så har den faktisk en tendens til å beholde den farten med mindre man har flere krefter som jobber enten med fartsretninga eller mot fartsretninga, som da vil endre på farta til det objektet. Det er ikke det at det har en tendens til å få en større fart heller. Den har bare heller ikke en tendens til å få mindre fart, med mindre man har krefter som fungerer på det. Hvis du for eksempel hadde sendt den kassa ut i verdensrommet og gitt den et lite dytt, sånn at den får en liten fart, så vil den ikke miste den farta før den faktisk krasjer i noen andre objekter, eller finner andre måter å få friksjon på. Men det samme gjelder jo også i dette tilfellet her, der farta er 0 meter per sekund, der den er fullstendig i ro. Den har også en tendens til å beholde den farta, med mindre man utfører en kraft på det. Så med mindre det kommer for eksempel en kar og begynner å dytte. Og det er jo noe vi har tegnet et par ganger før.